løper deg, prinsesse Ragnhild. Må hell og lykke følge deg og ditt mannskap i din ansvarsfulle gjerning langs den norske kyst. Har jo vært seilere alle sammen, og Ragnhild også, og det er jo derfor sjøen står oss veldig nær. Er ikke det flott? Det har vært en fantastisk dag. Å få en redningsskøyte er 17. mai, julaften og bursdag på en gang. Det er ikke hver dag vi får en ny redningsskøyte til mange millioner kroner. Her skinner solen. Det er flere donatorer til stede, selvfølgelig den viktigste, Erling Lorentzen og hans tre barn, men også andre som har støttet vårt arbeid. Her er frivillige og ansatte, hele RS-familien, så det er en fantastisk dag.